Hei, nå vi nede i vinkjelleren til Komplottet, og dette en Chateau de Komplott. Og i dag skal vi møte rekordet. Kjære forsamling, vi samlet her i dag for å motta vår hedersgjest. Tor-Erik Gunnstrøm. Han kommer hit til vår menighet sammen med sin gode venn og kollega Jan Liv. Sammen skal disse to overvære en dåp som av det mer økonomiske slaget. Og jeg tror at Tor-Erik Gunnstrøm vil huske denne dåpen resten av sitt liv. Vi trenger at du blir glad. Vi trenger at du blir glad. Bare gi penger hvis du har. Og hvis du ikke har, så kan vi ta til ditt kort. Erik Gunnstrøm selvfølgelig mest kjent for sitt medlemskap i Disitunes gjennom 42 år, med over 6000 forestillinger samt utallige TV-opptredener. Men sammen med sin venn og kollega Jan Lid driver han også med videoproduksjon. Og nå de to herrer invitert til den evige lykkesforsamling, der de har blitt forespurt om å lage en informasjonsfilm om menigheten. Denne menigheten eksisterer selvfølgelig ikke i virkeligheten, for når hørte du sist at Befrielsesverset ble sponset av Lisas Glipotek? Da ønsker jeg alle velkommen til en ny gudstjeneste i den evige lykkesforsamling. Et nytt medlem har kommet til vår lille menighet, og det skal vi markere i dag. Men først litt praktiske opplysninger. Avgiften for medlemskap i menigheten fortsatt bare 10 000 kroner per år og 20 000 per par. Men en nyhet dog at en hel familie kan gå med i kirken for 25 000 kroner. Ja, hvorfor skal man da donere? Jo, for å gi på en måte også å få. Alle sammen, å gi å få! Det godt å se dere. Det godt å være sammen. Og føle samhørighet for vår frelser og vår Gud. Befrielsesverset jeg nå skal lese sponset av Lisas Glipotek, Thorvald Meyers gate 28. I det andre Korinterbrevet, vers 3, står det å lese: gi lite, og du får lite tilbake.
Gir du mye, får du mye tilbake. Neste vers er sponset av Johannessens Møbeltempel. Men før jeg leser det, vil gjerne direktøren selv komme frem og si noen velvalgte ord. Vær så god. For hylle, sofa, stol og bord finnes det bare to ord. Johannessens Møbeltempel. Vi vet hvor vi skal se. Jeg vil nå be foreldrene og fadderne komme frem til døpefonten. Og dåpsvannet er sponset av Halleluja Dåpsvann. Halleluja Dåpsvannet gjør livet til en fest for den perfekte. Jesus sa, la de små barn komme til meg, og hindre dem ikke. For Guds rike hører slike til. Sannelig, jeg sier dere, den som ikke tar imot Guds rike, like som et lite barn, skal ikke komme inn i det. Og han tok dem inn til seg, og la hendene på dem, og velsignet dem. Hva heter barnet? Jonas Magnus. Vil dere at Jonas Magnus skal døpes i Faderens og Sønnens og Den Hellige Ånds navn og oppdras i den kristne tro og forsakelse? Ja. Etter vår Herre Jesu Kristi ord og befaling døper jeg deg i Faderens og Sønnens og Den Hellige Ånds navn, Jonas Magnus. Vi og Exmaxactus Media ønsker deg velkommen til kirken. Til vår lille menighet. Jesus sa, «Jeg er verdens lys. Den som følger meg skal ikke gå i mørket, men ha livets lys. Ta så denne lille gaven i 100% akryl fra Barbaros Bingo, Storgaten 28.» Amen. Halleluja, dåpsvannet gjør livet til en fest for den perfekte dåpen. Og nå skal en slektning av Jonas Magnus spille for oss. Ja, det synes jeg var flott, Mikkel. Bravo! Jeg kommer til å være bortreist fra neste helg og to uker fremover. Da har jeg spilt inn en video med mine aller beste prekener, og den må dere kjøpe etter seremonien for 350 kroner.